det sang I versjonen, jeg sier? Ja. Hva synes du selv? Nei, der jeg står nå, sånn lett ut sammen med Liv Ullmann, der føler jeg at jeg har opplevd det. Men veldig bra avslutning. Det hørte som han kom litt brått på deg. Ja da. Lisa, svarte du til forventningen din, eller? Ja, men jeg synes det var en veldig fin innlevelse, og en litt sånn egen versjon, da. Ja. Det ble litt en personlig tolkning. Dessverre det en maskin som avgjør dette. Ja. Det fikk Liv Ullmann erfare blant annet. Men Kristoffer, helt ærlig, hvor tror du vi er? Hvor tror du er? Det var ikke så surt som jeg hadde trodd du skulle være. Nei. Så det kan ha at jeg slår Truls. På 46,2. Hva tror du, Lisa? Jeg håper bare han slår Liv Ullmann da. Hvertfall Petter Solberg. Jeg har en god nyhet. Kristoffer slår Liv Ullmann. Ok, men det var bra. Du fikk 30... 7,2. Det er ikke gærlig. Jeg synes jeg var veldig bra. Jeg synes jeg også. Jeg synes det var litt rart at Liv Ullmann var så langt nede. Nei, men hun hadde bare en sånn helt egen versjon, som ikke du var ikke i nærheten av en eneste tonen. Men hun gjorde det veldig fint. Kanskje den misforstod? Maskinen. Hun resiterte låta mer enn sang, men det var vakkert. Ja, poesi var det. Dere må ikke gå. Dere må bli med oss videre. For nå, da jo...